heter Morten Jødahl, og jeg biolog, og jeg har litt brukket bakgrunn. For tiden pleier jeg å si at jeg har verdens eldste yrke. Og det pleier å bli litt misforstått, for at folk tenker seg at det noe helt annet enn det jeg tenker på. Men jeg lever av å sanke sopp. Så jeg driver med sopp og soppprodukter og sopp. Kurs, så jeg på en måte jeg sånn samler og sanker og det er liksom det er det eneste jeg kan tenke meg, jeg tror det var der vi startet. Men jeg biolog av utdanning, jeg har jobbet litt med forskningsadministrasjon både på universitetet og i forskningsrådet, jeg har jobbet i miljøbevegelsen og jeg har jobbet med miljøspørsmål i nesten hele mitt liv. Men nå er det noen år siden da, nå driver jeg mest med sankekasse opp og vandringer langs Akerselva og den type ting. Men i alle disse årene som jeg har jobbet med miljøspørsmål, så har jeg vært opptatt av overdrivelsene i miljødebatten. Og de har jeg synes har vært mange, og de har vært store, og de preger den offentlige debatten så til de grader. Og jeg har tenkt at jeg nødt på et eller annet tidspunkt å skrive en bok om disse overdrivelsene og prøve å fortelle litt om hvordan jeg ser det. Og har jobbet med den boka da i hvert fall i 5 år, og har kommet nå i våre som heter Miljømytene. Tenkte jeg skulle ta dere da med på en liten tur gjennom den boka, og hva jeg har skrevet om. Jeg har delt den i tre. Den første delen, den handler konkret om de enkelte konkrete miljømytene som jeg... Det er mange, jeg skal liste dem opp for litt til hvert for dere. Så skriver jeg litt om de dårlige miljøløsningene, og det er noe som kanskje preger klimadebatten mer enn noe annet. Og handlingen i tilknytning til da påstanden om verdens klimaundergang, så er det jo da foreslått og gjennomført en hel rekke klimatiltak, og en rekke av dem er ekstremt lite fornuftige. Men det er ikke bare på klimaområdet at det er mye dårlige miljøløsninger, det går på en del andre felt, og ikke minst på dette med økologisk mat, som jeg har skrevet en del om, som jeg synes er helt forferdelig. Og så har jeg skrevet litt om aktørene i miljø- og klimadebatten. Det er de tre delene i boka. Ja, bare liste litt om hvilke ting jeg skriver om. Kan dere se det bak det, eller er det for smått? Kjempebra. Det var en svær sak for en del år siden at alt liv i Skagerrak skulle dø. Det var på slutten av 1980-tallet, så da kom det en alge i Oslofjorden som hette Crypsochromis lima polylepis, og den hadde dramatiske effekter i det marine miljøet, og det ble slått helt ekstremt stort opp, og det var dommedagsprofetier og undergang, så det holdt i lange baner, masse forskningspenger ut og gikk. Så jeg starter litt med å skrive litt om det, så jeg har den begynnelsen av boka er ganske sånn konkret, særlig for oss som bor i Oslo-området. Den er som forteller en del miljøproblemstillinger som vi har hatt de siste årene, sånn at liksom, drar det ned til det basic. Døden i Oslo sentrum, husker dere, for noen år siden så var det snakk om å rense opp i Oslo havn, fordi at det er masse forurensede sedimenter som lå utenfor havnebassenget. Og et firma som heter Secura fikk i oppdrag å grave opp disse sedimentene og dumpe dem lenger ut i fjorden ute ved Malmøkalven. Det var jo et sirkus uten like når det holdt på, og det var helt fullstendig ufarlig, men miljøbevegelsen gikk helt bananas. Ja, det er Oslo, døden utenfor Oslo sentrum, døden i Oslo sentrum, det var det jeg tenkte på da, det er Akerselva. Som vi da, for noen 5 år siden, så hadde vi da til klorutslippet fra Maridalsvannet, som rant ned Akerselva, de 9 kilometer, og tok en del av livet i Akerselva. Det ble også fremstilt som da en miljøkatastrofe som da nesten ikke skulle ta noen slutt. Og det gikk veldig fort over og var en liten episode. Kongekrabben har dere sett dukker opp med jevne mellomrom, med påstander om at etableringen av kongekrabben i nordlige farvann er en økokatastrofe. Hvilket det selvfølgelig ikke er. Kongekrabben i nordområdene våre er en viktig ressurs og en forutsetning for bosetting på sånne steder som Bugøynes i Finnmark for eksempel. Og har ikke rasert noe liv på bunnen av sjøen på noen som helst måte. Men det er en av disse her miljømytene som har vært enormt diskutert. De kommer gjerne og er der en stund før de forsvinner igjen og blir borte. Tareskogen skal jeg si litt mer om etterpå, for det er en av de temaene jeg utdyper litt grann, men vi har hatt da, siden 1970-tallet, så har vi hatt da problemer knyttet til Tareskogen,
som har försvunnit, men nu kom nu är på väg tillbaka igen. Påskeøya skal jeg også si litt om, sånn det kronexempelet på sånn økopessimismen, ikke bare da i Norge, men internasjonalt, som har blitt brukt som et eksempel på hvor ille vi mennesker kan te oss i naturen, som er sånn der, skremselen knyttet da, til Påskeøya, veldig overdrevende, gått utover på lokalen over folket, Rapanui-folket på Påskeøya, trukket dem ned i søla, veldig ufortjent. Det handlet om noe helt annet, men vi har ikke skjønt det før nå i det siste. Tjernobyl skal jeg ikke si noe om i dag, men det er en av de andre miljømytene som var etter Tjernobyl da det skjedde, og kraftverket brant, og deler av det gikk i lufta, så var jo det en dramatisk miljøepisode som folk sitter igjen i dag med inntrykk av at knyttet til Tjernobyl så døde det mange, mange millioner mennesker. Det døde mindre enn 50 mennesker av Tjernobyl-ulykken, så det var ikke noe stor katastrofe i hele tatt. Det som var katastrofen der, det var knyttet til noe helt annet. Det var håndteringen og hvordan folk levde med det etterkant. Den depresjonen og sorgen og tvangsflyttingen bort fra områdene rundt Tjernobyl, det var katastrofen. Og de sosiale følgene knyttet til all den handlingen som fulgte. Skogdøden, det er kanskje det, det område som er det beste eksempelet på disse overdrivelsene i miljødebatten som er relevante for klimadebatten som er så sterk i dag. Fordi så 70-tallet, 80-tallet ut på 90-tallet så var det da et bilde av at skogene i Europa var i ferd med å dø, og det var knyttet til sur nedbør. Så vi hadde store forskningsprogrammer som gikk på sur nedbørs virkning på skog og vann. Det var helt sant at sur nedbør var problematisk i forhold til vann og vassdrag. Men i forhold til skogen så var det ikke sant. Og det ble aldri dementert. Folk flest går ut og tror i dag at at vi hadde en katastrofe knyttet til skogen i Tyskland som døde, Waldsterben som tyskerne kalte det. Med perspektivet knyttet til at Tyskland skulle bli senest ut som en ørken. Debattantene sa at det som skjer i Tyskland, jo i Europa nå, det er mye verre enn en atomkrig. Så det var liksom tanken om da undergangen knyttet til skogdøden, det var virkelig dramatisk. Og det ligner hele diskursen og måten debatten har foregått på, ligner veldig på hvordan klimadebatten foregår i dag. Så jeg synes det er veldig mye å lære av skogdøddebatten for å ta med seg inn i klimadebatten. Biedøden skal jeg si litt om. Det er en av de andre fortellingene da, om verden som skal stå på kanten av stupet, fordi at pollinatoren får så mye av maten vår. Ikke sant? Vi har 130-140 viktige matplanter som bestøves, pollineres av bier, og tanken da har vært at hvis biene blir borte, så kommer vi til å sulte ihjel. Den har gått nå de siste årene. Forurensning. En del forurensning er helt reelt. En av de tingene som vi har slitt med i Norge er blant annet eutrofiering, altså utslipp av næringssalter til vann og vassdrag. Dere husker Mjøsaksjonen for en del år siden. Vi fikk ryddet opp i utslippene fra landbruk og private husholdninger til Mjøsa, og Mjøsa ble reddet. Så det er helt reelt. Vi har, hvis vi går til store barriererev utenfor Australia, som innimellom opplever korallbleking og store ødeleggelser, så er nok det først og fremst knyttet til utslipp av næringssalter fra land. I dag så blir det nesten alltid tillagt av klimaendringer, at det er de som forårsaker utøvingen av korallene og disse hvite korallene, men det er ikke der det stikker. Så har vi klima. Og det er noe av det jeg skriver om i boka, isbjørn, pingviner, havnivåstigning, drukne koralløyene og så videre. Det er en kjempedebatt. Klimadebatten går jo nesten inn i alt av dagens samfunnsproblemer. Det er på en måte sånn, i dag er klimaproblemet sånn alle problemers mor. Du kan nesten føre alt som finnes av vanskeligheter i dagens samfunn tilbake til klimaendringen. Det finnes steder på nettet som har samlet opp alle påstander om hva som skal gå galt med menneskeskapte klimaendringer, og det er nesten ikke det alt, altså for at advokaters inntekter skal øke over til at det blir mye mer kvinnelig prostitusjon, og at frosken skal få flere hoder, og så den lista er ufattelig langt, det kommer til å lede skatt hvis dere har sett hele lista.
Jeg skal gå gjennom noen av de sakene, men jeg skal i dag først og fremst prate litt om de problemene som, og mytene som ikke har med klima å gjøre. For det så mye klimadebatt, jeg har lyst til å dra det litt over til de andre miljøproblemstillingene, men jeg skal si litt om klima til slutt. Ja. Så det da den del 2 av boka min, da, som handler om de dårlige miljøløsningene. Jeg nevnte økologisk landbruk. Økologisk landbruk er dumt, fordi vi trenger vanvittig mye mer plass til å produsere mat hvis vi skulle produsere økologisk. Et økologisk landbruk produserer omtrent halvparten så mye mat per areal som det konvensjonelle landbruket. Det er helt dramatisk. Vi har ikke noe ledig areal å bruke til å produsere mer mat. Skulle vi hele verden ha gått over til å produsere økologisk mat, så har vi trengt et tilleggsareal like stort som hele Russland. Det er enorme store arealer for å kunne fø den der befolkningen vi har på kloden i dag. Vi hadde da måttet rasere nesten alt som finnes av natur, dyreliv, planteliv, økosystemer hadde blitt helt utradert. Så effekten av et økologisk landbruk for dyr og natur og for planter ville vært dramatisk. Det ville vært dramatisk i forhold til ernæringssituasjonen. Matvareprisene ville øke kraftig. Så økologisk landbruk er ikke noe god idé. Grønne arbeidsplasser skriver jeg en del om. Man tenker seg at politiske debatter, så er liksom det Miljøpartiet De Grønne og har fått med seg de fleste andre partiene på at vi skal handle grønt, vi skal ha et grønt skifte. Og dette grønne skiftet skal da kunne føre til at vi skal skape masse grønne arbeidsplasser. Først og fremst tenker man seg at disse grønne arbeidsplassene skal komme inn for energisektoren. Det er det det er en snakk om først og fremst. Men de skaper ikke noen grønne arbeidsplasser. De landene hvor man har sett på det, Spania, Tyskland, USA, så er det sånn at for hver grønne arbeidsplass man har opprettet i økonomien, så har man tapt to andre steder i økonomien. Det kunne gått gjennom å se på alle disse feltene hvordan man prøvde å etablere grønne arbeidsplasser. Det er ikke noe klondag for å skape mer verdiskapning. Det ligger ikke der, men det er sånt honnørord, og det er lett å prøve, altså de slenger lett om seg med det, disse politiske debattantene, og det får med seg de fleste til at vi skal omskape samfunnet i grønn retning. Nei, det er akkurat jeg nå veldig tro på. Handel med CO2-kvoter har jo vært den største oppfølgingen for klimainnsatsen, både til EU og til FN. De har sine egne regimer, både FN og EU har det. Og holdt på med dette her i mange, mange år, koster vanvittig store summer. CO2-utslippene går bare opp. De får det ikke til, og det er rundt handelen med CO2-kvoter, er enormt mye korrupsjon. Det er ekstremt uoversiktlig, det er masse svingdører med folk som går gjennom ulike dører. Jeg konkluderer veldig negativt med handel med CO2-kvoter, og det gjør miljøbevegelsen også. Og selv gamle direktøren i Cicero, Paul Presterud, var veldig kritisk til CO2-kvoter. Han hadde ikke noe tro på det helt annet. Så det er ikke bare noe jeg sier, det er også noe som går langt inn i miljøbevegelsen og i forskningsmiljøene. Biodrivstoff skal jeg ikke si noe mer om, det er dumt. Aktørene, den tredjedelen da, forskningen. Jeg går i og ser på, skriver mye om hvordan forskningen har angrepet miljøspørsmålene. Ja. Mediene, miljøbevegelsen og politikken, som er de fire viktige feltene for de som da jobber med miljøpolitikk og miljødebatt. Det er veldig mye å si om alle aktørene. Jeg skal ikke gå noe inn på den biten i dag om aktørene i klimadebatten, men jeg hopper over til å si litt om noen konkrete miljømyter, og dette kjenner dere igjen. Disse steinfigurene på Påskøy er ekstremt kjent. Jeg tror alle ville sagt at når dere ser de oppreiste steinfigurene der, så er dere på Påskøy. Ja, det finnes bare ett sted på kloden. Påskøy har liksom på en måte vært sånn reklameplakat for økopessimismen. Så til de grader, det har vært sånn narrative, store fortellinger knyttet til hvor dumt og hensynsløst mennesker kan opptre i naturen. I stor grad så handler det om den der palmen der, Påskøya-palmen. Den er helt sentral for å forstå hvorfor dette her har blitt en så sentral debatt innenfor miljøfeltet. Det er skrevet av noe som har blitt veldig kjent, at personen som kappet ned det siste treet kunne se at det var det siste treet, men han eller hun felte det likevel. Det er dette som er så bekymringsfullt. Menneskets grådighet og begjær er bunnløs. Dette skrev Paul Vaughan og John Flanley i 1992, og det er
en sånn start på en prosess hvor det har vært veldig mye fokus på Påskøya som et sted hvor menneskene gjorde bare dumme, gale ting. Det fortsatte da med en bok som enda mer kjent, av Jared Diamond, som heter på norsk med hendene Kollaps, hvordan det samfunnet går under eller overlever. I den boka skriver Jared Diamond om kulturer i Sør-Amerika. Han skriver om mange kulturer som har gjort, etter hans mening, da dumme valg, miljøvalg, som har ødelagt for det samfunnet de bor i. Denne boka her, Cicero liker den veldig godt. De skryter av den på siden sine. Den sosialantropologen Thomas Hylland Eriksen beskriver den og hyller den opp i skyene. Synes den helt fantastisk. Jeg har ikke gått gjennom boka veldig nøye, bortsett fra det de skriver om Påskøya, men det han skriver om Påskøya skal helt misforstått. Og grunnen til at vi vet at det, denne fortellingen om Påskøya og de dumme handlingene der, er gal, er disse to forskerne her, de to amerikanske sosialantropologer, Terry Hunt og Carl Lippo, som på 2000-tallet dro til Påskøya for å se på elementer i hvorfor det gikk galt. De ville se på deler av landbruksvirksomheten deres for å finne ut av hva var det de gjorde galt med landbruket. Og mens de var der da, så fant ut at hele det bildet som var tegnet av Påskøya, det måtte snus fullstendig opp ned. Det de gjorde som sosialantropologer, som begynte å grave i bakken, og de når de grov i bakken, så fant de ut at folk kom til polyneserne som kom til Påskøya, de kom der mye senere enn man opprinnelig hadde tenkt. De kom dit på 1200-tallet. Og det de så når de gravde ned i bakken, var at det, på et visst tidspunkt, akkurat når polyneserne kom, så fant de da spor etter denne polynesiske rotta. Ingen hadde sett det tidligere. Det er helt avgjørende for å forstå hvorfor Påskøya endret seg fullstendig. Fordi det hadde ikke vært smågnagere på Påskøya tidligere, og denne rotta, den hadde polyneserne med seg til mat. Det er en ganske stor rotte, og de spiste den. Polyneserne gjør det mange steder, mange kulturer som spiser rotter. Denne rotta, den spiste frø. Så det de så når de begynte å grave, var at de fant massevis av frøskall, hvor det var hull inn i den frøskallet. De så disse frøskallene og frøene som var dratt med av rottene inn i små huler rundt omkring. Så det som hadde skjedd var at det bildet man hadde hatt, som delvis Thor Heyerdahl hadde tegnet en gang i tiden, for Thor Heyerdahl var på Påskøya. Thor Heyerdahl var zoolog, han burde ha forstått dette, for han måtte ha sett at det var millioner på millioner av denne polynesiske rotta på Påskøya. Han tenkte ikke på det i det hele tatt, og laget noen fantastiske historier om at kulturen på Påskøya kollapset fordi det var to folkegrupper som het Langørne og Kortørne, som han kalte det, som da kjempet mot hverandre. Og i denne kulturelle kollapsen da, som de fikk, så hogg de ned hele skogen. Det har vært fortellingen hele tiden. At polyneserne, Rapa Nui-folket, både for å utøve fiske og for å frakte disse svære steinfigurerne, så hogg de ned palmene på øya. Men det var ikke det som skjedde, for det som skjedde var at polyneserne hadde med seg denne rotta, og rottene spiste opp alle frøene, så langsomt, og sikkert etter hvert som årtiende og århundrene gikk, så forsvant palmene på Påskøya, fordi at de ikke fikk lov til å få med seg. Alt ble spist opp, rottene myldret absolutt overalt. Så det var på en måte rottene som tok rotta på palmene på Påskøya. Det var ikke menneskene der som uvettig hogg ned alt som fantes av trær, som da var den gamle fortellingen. Det Thor Heyerdahl beskriver, og som disse her sosialantropologene fortalte, var at man fraktet av disse svære steinfigurene ved at man hogg ned sko, og så trillet man dem rundt omkring på øya på disse svære stokkene. Men de har på nesten hele kulturen på Påskøya har dødd ut. Skriftspråket deres har dødd ut. De misjonærene tok knekken på det. De hadde skriftspråk hvor de skrev på små trestykker. Misjonærene, da de kom sånn rundt midten på 1800-tallet, de brant alt, så hele skriftspråket deres er borte. Men en av de få tingene som er igjen av den gamle kulturen deres, at de hadde et ord som de kalte for neke neke. Og neke neke, det betyr å
bevege seg uten å bruke bena, uten å gå. Så man lurer på hva i all verden er dette nekke-nekke for noe? Jeg er litt på hent, og her, her viser de hvordan polyneserne klarte å nekke, og rapanufolket klarte å få disse figurene til å gå. Det var en helt annen teknikk, hvor de beveget seg, sånn som vi beveger et kjøleskap. De vrikket det bortover på denne måten her. En liten filmsnutt fra National Geographic. Så det bildet av denne miljøkatastrofen på Påskeøya, da, som det de kalte for sånn ecocide, kalles det for på engelsk, eller vi kan kalle det for økologisk selvmord på norsk. Lipo Hunt viser at det som var den gamle fortellingen, den der miljønarrativet, det var en helt fullstendig gal forståelse av hvordan kulturen kom opp i problemer. Og denne nedgangen da i befolkning som de etter hvert fikk, den var ikke knyttet til at de hadde ødelagt sitt eget livsgrunnlag i det hele tatt. Det som skjedde var at de var utsatt for et regelrett folkemord, og det var delvis var hvalfangere, delvis var folk fra noen søramerikanske land som kom og tok slaver, tok dem over til fastlandet. Og delvis var de utsatt for sykdommer som de hvite hadde med seg da de dukket opp. Sånn at mengden av disse palmene hadde gått ned og ned og ned gjennom en lang periode fram til de hvite kom. Og så når de hvite kom, så ble de utsatt for et regelrett folkemord. Sånn at det bildet som da står i dag om disse talentløse Rapa Nui-folket som ødela sitt eget livsgrunnlag, det en dypt urettferdig fortelling. Og disse forskerne som da har presentert den fortellingen, og alle de journalistene som har viderebrakt dette opp gjennom alle år, det har gjort dem en stor urett. Så den fortellingen presenterer jeg boka med, og den synes jeg er ganske morsom, fordi det er veldig klart hva som skjedde etter at vi nå fikk dette forskningsprosjektet til Lipo Hunt. Hopper jeg litt, så går jeg over til Norge igjen. Tareskogen som gikk og kom. Det har dere sikkert lagt merke til at det har vært mye fokus knyttet til at tareskogen i Norge har hatt problemer. Og det har vært et todelt problem. Nå pekes noe her, nei. Men i Nord-Norge fra Trøndelagskysten og helt opp til Finnmark, så har vi da fra 1970-tallet og frem til ganske nylig, så vi har hatt problemer da med en art av tare som heter stortare. Og den har blitt beitet ned først og fremst. Og så har vi fra 2000-tallet, begynnelsen av 2000-tallet i Sør-Norge, i stedet her, særlig på Skagerrak-området, som har fått problemer med sukkertaren. Ganske dramatisk fordi at disse store tareartene, der hvor de finnes, så er det nesten som en tropisk regnskog. Det er et fantastisk rikt dyreliv og planteliv inne i disse tareskogene. Når tareskogen blir borte, så betyr det mye for produksjonen langs kysten. Sånn at det er helt reelt at forsvinningen av tareskogen er dramatisk. Men så skal man da prøve å forstå dette her. Hvorfor i all verden har det skjedd? Og man har beskrevet det. Og katastrofeoppslagene her har vært sånn stor økokatastrofe, økologisk krise, tragedie på havbunnen, havlivet ebber ut med økologisk kollaps langs kysten som resultat. Noen som kan tippe på hvem som har stått for den nederste her. Vi har en journalist i Aftenposten som utmerker seg med de mest dramatiske av alle oppslagene som kommer. Han heter... Ja, det er Ole Mathismoen. Havlivet ebber ut og økologisk kollaps langs kysten som resultat. Gigantisk oljekatastrofe. Fryktelig alvorlig. Fullstendig kollaps. Utviklingen er skremmende og dramatisk. Det siste, det er Helen Bjørnøy. Nei, det er miljøvernministeren var på den tiden. Ja, det var Helen Bjørnøy. Som da koblet dette til klimaendringer. Og sa at det vi nå ser, tareskogen som blir borte langs kysten, det er et bevis på temperaturen som går opp. Og at plantelivet, og dermed også dyrelivet langs kysten, får store problemer. Hun kunne ikke tatt mer feil. Det var fullstendig motsatt av hva hun forestilte seg. Ellers er det da den gigantiske oljekatastrofe, det er Naturvernforbundet, tragedie på havbunnen, det er fiskeriministeren, så at alle er der. Når det skjer den typen endringer i et økosystem, så vil, det er det som er så typisk for alle disse
miljøkatastrofen som vi ser, at det aktører der med en gang som sier at dette menneskets ansvar. Det alltid menneskets ansvar. Klarer ikke å tolke endringer som noe naturlig som skjer der ute, og legger alltid ansvaret på oss mennesker. Når det gjelder en figur der helt avgjørende for å forstå det som skjedde i Nord-Norge. Dette her 65-67 grader temperatur, temperaturutviklingen i Nord-Norge. Det vi ser her at fra 1960-tallet og fram hit til nesten 1980-tallet, så går temperaturen svagt ned, og så etter fra 1970 så går den svagt oppover igjen. Helen Bjørnøy sier at det var da varmere vann som førte til dette problemet. Så går to bilder tilbake, så har jeg satt inn her et bilde av kråkeboller. Det er tareskog, det er sukkertare til høyre, og så er det kråkeboller, og det er kråkebollart som heter Drøbakiensis. Fornavnet til den er så vanskelig at det klarer ikke ut vann. Men denne kråkebollarten her er helt avgjørende for å forstå. Den Drøbakiensis kråkebollen, det er en kaldvannsart. Vanligvis, vi finner den i siden heter Drøbakiensis, så finner vi den i Drøbaksundet, men den finnes langs hele kysten. Den trivs bare i kaldt vann. Så når temperaturen her fra 60-tallet og utover sank langs kysten, så kom denne kråkebollarten kom opp fra dypet. Og den beitet ned, det er den som har gjort at tareskogen har forsvunnet inn fra Trøndelaget oppover. Så det er rett og slett beitet ned. De satt altså så tett, de kunne sitte flere hundre eksemplarer av det per kvadratmeter, og de beitet ned alt som fantes av alger, og grunnen til at de da dukket opp var at de triktes bedre når havvannet ble kjølt ned, så kom de opp mye høyere mot havflaten. Fra 1980-tallet og fremover så har temperaturen svagt gått oppover igjen. Kråkebollen har forsvunnet, for de liker ikke den høyere temperaturen, og det er borte. Så det er akkurat det motsatte av hva miljøvernministeren vår hevdet den gangen. Hun påstod at det var global oppvarming. Virkeligheten, så kom de opp fra dypet fordi at havet ble kaldere. Og det gjorde at det også kom flere andre endringer fra 1980-tallet og fremover, så dro også taskekrabben, altså den krabbearten som vi spiser, den har vandret lenger nordover, den går i dag helt opp til Skjervøy. Vanlig taskekrabben, det er predator på kråkeboller, den spiser kråkeboller. Så delvis er det da lavere, så er det blitt høyere temperatur i vannmassene, delvis så har vi fått krabbe som har gått nordover. Og så har vi jo kitt problemet i Storland også på Finnmarkskysten, og det er knyttet til en annen krabbart, og det er kongekrabben. Kongekrabben spiser også disse kråkebollene, så den har kommet inn da fra øst og beveget seg nedover mot Tromsø-området, men i veldig liten grad så langt mot vest. Den er først og fremst øst for Nordkap. Så den arten har også bidratt til at kråkebollen har blitt redusert betraktelig antall, og vi har fått mer alger igjen og stortare i Nord-Norge. I Sør-Norge så er problemet litt annerledes, for der er det ikke knyttet til disse kråkebollene, der er knyttet til sannsynligvis til utslipp av næringssalter som har endret økosystemene ganske betraktelig. Jeg beskriver det ganske nøye i boka med hva som kan ha skjedd. Bidød, en annen sak som jeg skriver om i boka min, for det er også et sånt eksempel på en økokatastrofe som vi har blitt, som har veldet rundt oss i samfunnet de siste årene. Dere har hørt om at Einstein visst nok da skal ha sagt at hvis biene forsvinner, så har vi mennesker 4 år igjen å leve. Sånn at den utsagen der, 4 år igjen å leve, det miljøbevegelsen hevder at det kommer fra Albert Einstein. Albert Einstein har aldri skrevet noe sånt, aldri sagt noe sånt. Det er ikke mulig å finne noen sitater fra ham hvor han har sagt det. Høyst sannsynlig så er dette knyttet til birøkter i Frankrike, som i forbindelse med forhøyde sukkerpriser. De var veldig misfornøyde med det, for de tar jo ut honningen og setter inn sukker i stedet, så var de misfornøyde med de høye sukkerprisene. Det kommer derfra. Og dette problemet da, som
dukket opp sånn rundt 2006-2007, kalles for CCD, Colony Collapse Disorder. Det som skjer er helt reelt, biene forsvinner. Det er ikke noe tvil om det at, at noe har skjedd med biene. Så de, i løpet av vinteren så er det en rekke av de biene som bor i den bikuben, vi kaller i hvert fall et bifolk. Og det birøkterne ofte finner er at når de kommer ut i bikuben om våren, så er ikke biene der. De har bare dratt. Man ser ikke hvor de er. De har blitt borte, de har bare fløyet vekk og forsvunnet. Helt søkt vekk. Det har vært helt reelt. Normalt sett så har... I alle sånne bikolonier så er 15-20% av bestandene forsvunnet på den måten. Men så rundt 2006-2007 så ble det mye mer av det. Og da med alle disse katastrofefortellingene, at nå står vi foran en matvarekrise. Men hvis du ser på det da, utviklingen, dette er bikuber i verden fra 1960 og frem til dag, så ser du at utviklingen er positiv. Det der knekket som vi har i kurven her oppe, det er sammenbrudd av økonomien i Østeuropa. Og da fungerte heller ikke biholdet i hele Østeuropa, sånn at vi fikk en kraftig nedgang knyttet til det var mindre bihold Sovjetunionens sammenbrudd. Men etter det så ser du at det stiger igjen. Så at det er ikke noe total katastrofe knyttet til at bisamfunnene blir borte. Og hvis vi ser på disse katastrofeoppslagene, det vanlige ord som har gått igjen i debatten, er Bimageddon, milliarder av bier har dødd, mystisk bidød gir global matvarekrise, bipokalypse, ikke sant? Det tegner sterke bilder der ute. Pressen elsker denne typen fortellinger. Så vi blir jo omgitt da, av disse fortellingene om verdens sammenbrudd og bi. Og biene er og honningproduksjon, men ikke først og fremst av honningproduksjon, men da pollineringen av matvarer har da blitt beskrevet som noe helt dramatisk. Her ser dere hvordan det har gått i USA. CCD ble inntraff 2006-2007, og at vi har en svak økning i antall bikuber i USA etter 2006-2007. Så bildet som er tegnet at biene er i ferd med å forsvinne, dette er tambier da, som er en europeisk biar som ble tatt til resten av verden sånn på 1600-tallet. Det er den vi bruker i Sør-Amerika, i USA og Asia også. De blir ikke borte, de er her ennå, og birøktere har lært seg å håndtere problemet. Sånn at de opptretter jo og selger bidronninger og bifolk og har lært seg å håndtere det. Og de siste årene så har problemet blitt veldig kraftig redusert og er i ferd med å bli borte. Og så den fortellingen om biene, så, det som, og hvilket også da gjelder mange av de andre miljøproblemstillingene, er at for å kunne forstå disse problemstillingene så må vi ha noen data som går tilbake i tid. Og hvis vi går tilbake og ser på hva vi vet om bier, så er det han som fant opp den moderne bikuben. Han heter Lorenzo Langstroth, og han i 1853, allerede så tidlig, så beskrev han problemet med CCD. Sånn at det er gammelt, det er kjent fra lenge siden. Så det er ikke noe nytt, sånn at, og det indikerer at da er det, sånn, i og med at det har vært der så lenge og i så mange, sånn, i 160-170 år, så er det sannsynligvis ikke noe forklaring knyttet til moderne kjemikalier eller mobiltelefonsignaler eller den type ting. Det er antageligvis noe høyst annet. Man har da sett på mulige forklaringer, og genmodifiserte produkter er alltid sånn syndebok hos store deler av miljøbevegelsen. Det skal forårsake nesten like mye problemer som det global oppvarming skal gjøre. Sånn at dere så det kanskje på Urix i går kveld med debatten om glyfosat, ikke sant? Hvor det er de samme tankene omkring at disse genmodifiserte organismene avstedkommer en hel masse miljøproblemstillinger. Så genmodifisert mais har blitt da utpekt som synderen. Kinesiske sopparter, værforhold, feilernæring. Disse biene, særlig i USA, da, som da brukes til å bestøve store avlinger med for eksempel masse fruktavlinger, nøtter, sånn, de kjøres rundt over hele USA.
Så man frakter dem fra en del av USA over til andre deler av USA, og man har tenkt seg at denne transporten av biene fra deler av USA til andre steder, det er problematisk, sånn at det tåler de ikke. Det har vært en del av forklaringen. Mobiltelefonsignalet var lenge inne. Men så dukket da det virkelig store svaret opp for noen år siden, og det var insektmidler, og da først og fremst en gruppe med kjemikalier som heter neonikotinoider. Så hvis dere følger med i debatten omkring CCD og biene som forsvinner, så er det da neonikotinoidene som blir trukket fram. Og det er liksom, det tilfredsstiller jo alle kriterier til den sånn slemme miljøfortellingen, for her er det den kjemiske industrien som er der ute og tjener penger, og ikke bryr seg om miljøet, og ikke bryr seg om dyrelivet. Så det har vært forklaringen lenge, men man har gjort veldig mye forskning på dette de siste årene, og det er sannsynligvis den riktige forklaringen er knyttet til at det er en middart som heter Varroa destrictor, som fører med seg et virus som er veldig skadelig for biene, som infiserer dem, pluss et par andre sykdommer. Det kan godt være at det skjer i kombinasjon med noen av de andre forklaringene, men det er garantert ikke neonikotinoidene som er den enkeltstående forklaringen. For vi har land i verden som ikke bruker neonikotinoider, hvor de har problemene med CCD, og vi har land som Australia som har brukt det gjennom mange år, der har de overhovedet ikke hatt problemet. Så det er nødt til å være noe annet som er forklaringen, kanskje kombinasjonen av flere av disse faktorene, men sannsynligvis først og fremst da denne middelarten som da fører med seg et virus. Hanna Nordahl er en forfatter som har skrevet en bok som heter Birøkterens klagesang, og hun framfører i boka si et argument som jeg synes er viktig, som Ole Mattismoen og mange andre miljøjournalister burde ta med seg. Hun skriver at skremselshistoriene framkalt av CCD burde tjene som en advarende beretning for miljøjournalister. Vi engasjerer seg i enkle og noen ganger misvisende fortellinger gjennom å overdrive problemer og viske bort ubehagelige fakta som står i veien for foregående konklusjoner. Gjør vi vårt fagfelt og våre objekter en bjørnetjeneste. Ja, det er veldig mye av miljødebatten, og miljøjournalistene går i denne fellen her. De blåser opp problemstillingene, overdriver det, og så har de ikke historiske data som går tilbake i tid. Og hvis de eventuelt ville vært interessert i det, eller de er ikke interessert i det, for da ville vi fått andre svar og andre fortellinger. De som var på boklanseringen min på Eldorado Kino i juni, opplevde professor Karline Ugland fra Universitetet i Oslo snakke litt om myten om det sårbare nord, oljeutvinning. Jeg fikk lyst til å nevne det fordi at det er så ekstremt kontroversielt tema som preger mye av den politiske debatten på miljø knyttet til oljeutvinning. Og det er jo da knyttet til områden da utenfor Lofoten, områden utenfor Vesterålen og områden utenfor Senja, hvor på en måte miljøbevegelsen og en del av de politiske partiene har tatt et sånt monopol på sannheten, hvor de sier at naturen er ekstremt sårbar, og det usamme hører vi for veldig mange typer natur. Nordområdene spesielt, Svalbard er sårbart, Hardangervidda er sårbart, Finnmarksvidda er sårbar, havområdene våre er sårbare. Sånn, det brukes nesten i alle settinger, på, uansett hvilket økosystem og område vi er i, så kan de trekke fram dette her med at det er sårbare områder. Og oljeutvinningen er da en faktor som gjør at vi kan stå der og vi kan iverksette oljevirksomhet og tjene penger i 10, 20, 30, 40, 50 år, mens vi på den andre siden kan da ta vare på naturen og høste av torskebestanden og sildebestanden gjennom årtusener. Så blir det da det valget som vi står overfor, enten den ene kortsiktige profiten eller den andre langsiktige tenkningen, hvor vi kan høste noe gjennom lange tider. Karline Ugland sa at sånn er det ikke. Disse områdene i nord er sannsynligvis de mest stabile økosystemene som vi kjenner til på kloden. Det finnes ikke noe mer stabilt enn det. Vi har fangstet grønlandshval, som det er bildet til høyre der oppe, hvalross, torsk, sild. Til disse bestandene har vært nede i 5-10% av de bestandene som vi har akkurat i dag.
Og de har hatt naturlige svingninger. De går opp og ned hele tiden, enten med at først og fremst har vi at de naturlige svinger, eller med at vi mennesker griper inn også ved å høste I disse bestandene. Og det Carl sier, og som helt enig, at disse økosystemene oppe, de tåler det helt utmerket godt. De har ikke noe problem med å leve med det. De tilpasset enorme svingninger fra år til år og ti år til ti år. Så, og særlig nordområdenes dyrearter og plantearter lever med denne type dramatiske skiftinger til hver tid. Jeg tok hovedoppgaven inn på en sånn gruppe med hoppekreps på marine strender, og de blir borte hver eneste vinter, så forsvinner de. Så kommer de tilbake neste år og blomstrer opp igjen. Og veldig mange dyreformer og planteformer gjør det. De svinger hele tiden. Store oljeutslipp, hvis de skulle ha så dramatiske effekter som vi hører I den politiske debatten, så skulle disse problemene vært med oss hele tiden. Men det dere kan legge merke til når det gjelder oppslagene om store algekatastrofer, at med en gang det skjer, så rykker da hele miljøbevegelsen ut og befinner seg et eller annet sted I nærheten av et sånt oljekatastrofested, med da generalsekretærer med masse folder I ansiktet, som forteller om da den kommende katastrofen. Alle aktørene gjør det. De intervjuer barn I barnehagen som deprimerte, fiskere som ikke får noe mer fisk og skal flytte fra områdene, lokalbefolkningen vil ikke være der mer. Og det dramatisk en periode på en sånn 2, 3, 4, 5 uker, 6 uker, 2 måneder, så hører vi ikke noe mer. Helt stille. Ingen rapporter lenger. Generalsekretæren har flyttet tilbake til kontorene sine rett ved siden av Stortinget og driver med lobbyvirksomhet på andre saker. Mot departementer og stortingspolitikere. Den konkrete oljekatastrofen nede ved Langesund, full city eller hva det var, den gikk over. Sånn det. Det dramatisk med en gang en oljekatastrofe skjer. Kulene får olje I fjernlagta og fryser ihjel. Men det var en liten del av bestanden. Etter noen få måneder, jeg hytte bare 300 meter unna der hvor full city gikk på grunn, nede ved Langesund. Vi så ikke spor av den der ulykken neste år I det hele tatt. Den var helt borte. Det var ikke noe igjen på strendene. Det var ikke mangel på ærfugl. Det var ikke påvirket med blåskjell I strandsonen. Ingenting. For det typisk for alle oljekatastrofer. Det bakterier I marine vannmasser, enten vi nå befinner oss nord for Svalbard eller I Meksikogulfen. De bakteriene de håndterer oljekomponentene og bryter dem ned veldig fort. Som regel I løpet av noen timer, noen dager, så det nesten den aller meste borte. Så olje I et marint system, olje et naturprodukt, det pipler. Alle tenker seg at olje kommer I havet bare av en grunn, og det at en menneske borrer I havet, og så får en oljekatastrofe, en utblåsning eller et eller annet, og så kommer oljen ut I vannmassene. Men sånn det ikke, for mye av den oljen som I marine sedimenter, den pipler opp hele tiden. Så at olje, sånn har det vært I millioner av år, at olje slipper ut I vannmassene, og bakterier har lært seg å bryte ned og lever av de komponentene som I oljen. Så hvis vi titter på disse store oljeutslippene, Deepwater Horizon, som var da den store riggen som brant I Meksikogulfen for noen år siden, alle som gikk inn der og så på analyser av olje og gass I vannmassene, oppdaget at just bare etter noen få dager, så var det nesten ikke mulig å spore det hele tatt. Det var omtrent helt vekk. Komponenten var brutt ned, og det var ikke fordi at de da ble transportert ut av Meksikogulfen, for at Meksikogulfen går rundt som en sånn vann inni en vaskemaskin. Så det spyres ikke ut av systemet, det ble brutt ned inne I systemet. Cadiz-forliset var en oljeutslipp på franske kysten for en del år siden, så hadde vi ikke sånn Valdez oppe på Alaska-kysten, mye kaldere system, men like fullt også I nordområdene ved Exxon Valdez, så var det meste av oljen brutt ned veldig raskt. Størsteparten av miljøødeleggelsene knyttet til Exxon Valdez var faktisk forsøkene som ble gjort på å rense opp. Det var bruken av kjemikalier for å løse opp oljen, og det var spylingen av sedimentene både i tidevannssonen som gjorde mye skade.
det som også skjer, altså miljøbevegelsen vil ofte trekke fram at når vi får et oljeutslipp, så vil vi kunne få tatt knekken på en del av rogn og yngel til torsk, til sinn. Og ved Exxon Valdez var det snakk om da, en art av sild som heter stillehavssilda. Det vil si at vi mistet kanskje en liten prosent av eggene. Men en torsk gyter, og en sild, de gyter enorme mengder med egg. Mange, mange millioner, en torsk på 12 kilo gyter 12 millioner egg hver gang den gyter. Av de 12 millioner egg så er det bare noen få som overlever, så om noen få av de eggene mister livet i et oljeutslipp, så de vil dø likevel. Så det, hvis forholdene ligger til rette for det, i marinsystemets temperatur, saltholdighet, og en del andre miljøbetingelser er til stede, så vil det overleve nok. Så det er ikke oljen som tar disse unge bestandene av fisk. Andre verdenskrig, det hører vi aldri nå om. Hvis det skulle vært sånn at olje er et kjempeproblem i marinsystemer, så ble det da senket 860 oljetanker under andre verdenskrig. 7800 skip samlet. De ble torpedert i overflaten, sånn at de gikk i stykker på overflaten. Oljen lå stort sett i overflaten og i øvre del av vannmassene. Aldri noen hørte om at det var et forurensningsproblem som nådde strendene, eller som var et kjempeproblem under den andre verdenskrig eller i etterkant. Eller et annet stor oljeutslippsepisode, Golfkrigen, oljebrannen i 1991. Mellom 500 millioner og 2 milliarder tonn olje rant ut i Mexico-gulfen. Det ble gjort nitidige undersøkelser av UNEP, United Nations Environmental Program. De holdt på i Mexico-gulfen etter disse golfkrigene. De fant veldig lite av store skader. Samme bilde igjen, at det etter noen måneder, etter et år, så var de fleste problemene med olje borte. Klima, skal jeg si litt om klima også. Klimadebatten er tredelt. Første delen handler om klimaendringene. Altså, hvor er det naturlige forhold som ligger bak, eller er det menneskepåvirkede ting som ligger bak at klima varierer? For klima varierer, det er ingen tvil om. Det har det alltid gjort, og det gjør det i dag. Så den første delen av klimadebatten, som da er sånn har IPCC delt opp også, det vitenskapelige grunnlaget i rapporten deres, der det går på den første biten. Hvorfor har vi klimaendringer? Vanskelig debatt. Jeg er ikke fysiker eller kjemiker, eller matematiker eller modellør. Den delen har ikke jeg skrevet noe om i boka mi, men jeg skriver i boka mi om konsekvensen av klimaendringer. Og så er den tredje delen av klimadebatten handler om tiltak mot klimaendringene. Jeg skulle nok ønske at det hadde vært litt mer fokus, kanskje også fra klimarealistene, knyttet til den del 2, konsekvensen av klimaendringer. Første delen er veldig vanskelig, er veldig teknisk. Det skal være stor innsikt i matematikk, fysikk, kjemi for å forstå noe av den debatten. Mens den andre delen, den er i hvert fall pedagogisk sett mye lettere å presentere til et bredt publikum. Så hvis man skal få folk med seg til å forstå at det er mange overdrivelser i klimadebatten, så er det mye lettere å snakke om isbjørn, pingviner, korallrev og en rekke andre ting som vi hører om hele tiden, som da skal gå ad undas. For meg som biolog, altså, den der må jeg bare ta med, fordi altså, vi hører hele tiden at hvis det blir varmere, så vil det gå galt med planteproduksjonen vår, sånn at økosystemene kommer til å bli ødelagt, fordi at planter tåler ikke for mye økning i temperaturen. Og det er helt riktig. Isolert sett så kan ikke man øke temperaturen for alle planter med 5, 6, 7, 8 grader. Det går ikke, da er det mange arter som får problemer. Men det ingen aktører sier i den debatten er at ja, men det blir varmere fordi vi får mer CO2. Og det er det som er poenget for planter. Så de to kurvene her viser noe som biologer har vist gjennom lang tid, at CO2 er livets eliksir. Det er forutsetningen for alt liv på kloden er CO2. CO2 er livets gass. Mer av den gassen gjør at planter vokser bedre. Det den viser er den ene kurven der. Dette her er da fotosynteseraten. Og den grønne kurven, det er med en CO2-konsentrasjon i luft. Ved ulike temperaturer, ved en CO2-konsentrasjon som er litt lavere enn det vi har i dag. I dag har vi cirka rundt 400 ppm. Parts per million.
Da har denne planten her, dette en art som heter Populus grandidentata, men det gjelder alle plantearterne våre. Det gjelder alle typer fotosynteseveier, C3, C4 og kamp fotosynteseveiene. Den produserer best med ca. 25 grader, den arten. Etter det blir det mye varmere, så går da fotosyntesen ned. Og ved 37-38 grader så klarer den ikke lenger å holde fotosyntesen i gang. Men hvis vi øker CO2-mengden i luft opp til 1935, det litt mer enn det der i et drivhus, men ikke så veldig mye mer, så ser vi at den fotosynteseeffekten av fotosyntesen endres dramatisk. Den blir mye høyere, plantene produserer dramatisk mye mer, og de får et annet temperaturoptimum. Så denne arten foretrekker da en temperatur på 31 grader. Den øker altså da temperaturpreferansen for den mest effektive fotosyntese fra 25 til 31 grader. Dette gjelder alle planter. De responderer på samme måten. Sånn at ja, de har problemer med høyere temperatur, men ja, samtidig at når vi øker både temperatur og CO2 i luft, så får det vanvittig mye bedre. De produserer veldig mye mer. Og det begunstiger økosystemet, det begunstiger alle dyra som lever der, for når fotosyntesen øker, så blir det mer plantematerial til alle dyrene som da henter av noe lenger ned i næringskjeden. Og det mange grunner til det, altså de vokser bedre, røttene vokser fortere, stammene vokser fortere, grenene vokser fortere, det blir flere blader, de får mer blomster og de får mer frukt. Så på alle måter reagerer planter positivt, sånn at, og dette har vist veldig lenge. Biologer har vært klar over det i hvert fall i 150 år, og man utnytter det altså i drivhus. Så alle drivhus har mellom 1000 og 1500 ppm i luft. Så da lukkes, det som skjer da, at da får enten bladene får da en, de kan lukke spaltåpningene, stomata, eller de blir færre, og det gjør at de får en bedre vannbalanse, de kan tåle tørke på en annen måte, de krever mindre lys og lavere temperaturer, bedre beitetrykk. På alle måter så reagerer planter positivt på at det er mer CO2 i luft. Det er helt dramatisk. Hvis du ser på hvordan det slår ut da, for dette er liksom da det vi daglig leser om i avisen og hører på debatten på TV, dette er klimakrisen. Ikke sant? Men det er effekten av den, hvor mye grønnere kloden har blitt. Dette da måler noe som heter LAI, Leaf Area Index, for eksempel hvordan kloden har blitt grønnere i en periode fra 1982 til 2009. Så kloden blir veldig mye grønnere, og Sahelområdet blir mye grønnere. Ørkenene sprer seg ikke. Dere ser på Norge og Skandinavia, så ser dere hvor mye grønnere det har blitt i den perioden, altså større planteproduksjon. Det er ingen katastrofe. Hvis dere ser på matvareproduksjonen, så er jo det en av tesen at, og det hører vi hele tiden, også i IPCCs rapporter og i den offentlige debatten, er at matvareproduksjonen kan stupe. Så vi går imot en periode med stupende matvareproduksjon. Dette her er, FAO har tall for de 150 viktigste matplantene våre som går tilbake til 1960, som ser på produsert utbytte, som ser på inntjening, og så er det en gruppe da, forskere i USA som har tatt ut de 45 viktigste artene, og akkurat denne arten her, det er sukkerroer, og sett på hvordan den har vi har hatt økning i sukkerrør, mener jeg. Dette er sukkerrør, ikke roer, men rør, som er den viktigste matplanten av alt vi har i dag. Den står for en vesentlig del av planteproduksjonen. Og så har de da, vi har tallene fram til 2015-2016, viser hvordan utbytte av sukkerrør øker per areal. Den blå kurven øverst viser hvordan det samlet øker, og så viser den røde kurven hvordan stigningen vil være hvis du bare tenker på det økningen i utbytte som er knyttet til bedre kunnskaper om produksjon. Og så ser du den grønne linjen helt i bånd, det er økningen av produksjonen bare knyttet til at det blir mer CO2 i atmosfæren. Og så er denne gruppen her gjort det for alle de 45 viktigste matplantene våre. Vi ser det samme bildet for alle sammen. Vi får en økning i matvareproduksjonen knyttet til en gevinst med bare CO2.
70% av den gevinsten som vi så I sted for at kloden blir grønnere knyttet til CO2, øvrige kommer på grunn av økt temperatur. Så at effekten for naturen der ute, som da hele tiden framstilles som klimakrisen I avisene, det motsatte. Ja. Noen ord om pingviner nesten helt til slutt. Vi hører hele tiden, altså klimadebatten har plukket ut noen sånne symboldyr. Isbjørnen har vært det viktigste, men I og med at det går så bra med isbjørnen, så det ikke så lett å beholde den som symboldyr lenger, for det bestanden har økt opp mot 30 000 individer, og det helt opplagt at den klarer seg veldig bra. Og da må jo debattørene prøve å finne noen andre symboldyr I stedet. Så det da pingvinene, sant? De så langt av gårde ned på Sydpolen, og der ikke mange som befinner seg, så vi kan på en måte, de fleste kan ikke kontrollere det. Og det veldig sånn, det sånn med mange av disse miljøeksemplene, hver gang de snakker om klimaflyktninger og klimakriser og mye av det som skal skje, det skjer enten langt I sør I Afrika, ikke sant? Da, der ikke mange nordmenn som har så mye peiling. Eller vi beveger oss helt ned til Antarktis. Sånn at aktører som Jan Gunnar Winther, direktøren på Polarinstituttet, eller han har gått av nå og fått en annen stilling, og tidligere miljøvernminister Erik Solheim, skriver artikler I avisene hvor de forteller om at nå går det virkelig dårlig med pingvinene. De I ferd med å dette ut for stupet. De brukte tre eksempler I en av konkrete artikler jeg tenkte på. Det ene var ringpingvin. Bestanden av ringpingviner I verden har over 8 millioner. Keiserpingvin, det den dere har et nærmest forhold til, for det var den som vi så på filmen Pingvinenes marsj. Tatt opp ved den franske forskningsstasjonen Doudou. Det så ikke dere på filmen, fordi det så ut som de lå filmet ute I 40-50 kuldegrader, og at de hadde frosset nærmest beina av seg, disse filmskaperne, men det var tatt opp bare noen 100 meter fra en fransk forskningsstasjon. Den filmet de aldri, for det hadde ødelagt magien I filmen. Men keiserpingvinen, den har bestand på minst 600 000, og den voksne. Det også ringpingvinen. Og det adeliepingvinen den bestand på over 7,6 millioner. Det BirdLife International sine tall. Og de sier at det enten disse stabile, eller så de økende. Det de tre artene som knyttet til is. Og bildet jo da at de pingvinene som knyttet til is, det de som skal ha problemer. Det helt motsatt av virkeligheten. Det disse som klarer seg best. Det arter andre steder, Galapagos-pingvinen har problemer, men det knyttet til hunder og katter og mye mer sånne usexy ting. Mens disse tre artene her, de går det egentlig helt utmerket med. Og det knyttet til et system som nesten aldri noen beskriver. Altså, for disse artene her, skjebnen deres hva vi kan si, is blowing in the wind. De helt knyttet til et bestemt værfenomen, og det at det fra det antarktiske polpunktet blåser en konstant vind fra polpunktet og ned mot kysten. Hvis den vinden stopper opp, så dør pingvinene. Den økologiske faktoren helt sentral I deres overlevelse. Fordi at disse dyrene de dør hvis det blir for mye is. De avhengig av å finne åpne områder. De ikke preget av at det for lite drivis. De preget av at disse keiserpingvinene hekker der inne hvor dere har sett på pingvinenes marsj, så har de da gått inn over isen, funnet en hekkekoloni, og så skal de da, så hanen har vært der en stund først, og så står de der med eggene på føttene, og så kommer hunden inn etter noen måneder, avløser dem, så går hanen ut igjen. Så de befinner seg et stykke fra kysten. Men hvis den avstanden fra hekkeplassen til kysten blir for lang, da klarer de ikke. Så hver gang at alle pingvinene dør, vi får kraftige reduksjoner av bestanden, så det knyttet til at den vinden fra polpunktet stopper opp eller snur. Det skjer veldig sjelden heldigvis. For det den gjør at når den da kommer ut mot kysten, så på grunn av avgivelse av latent varme, som tegnet opp der, og at vi får oppstrømning av varmere vann fra dypområdene, så får vi det vi kaller for pollinjar. Og de pollinjene, det nøkkelfaktoren for å forstå hvorfor pingvinene klarer seg. Og disse tre artene her klarer seg I Antarktis. De helt avhengig av det. De ikke avhengig av drivis og store mengder med pakkis utover i områdene rundt Antarktis. Når det blir mye av det, da sliter de. Så det sannheten det motsatte. De avhengig av åpent farvann og sliter hvis det blir for mye is. Det utrolig mye dårlige kunnskaper ute når vi har da miljøvernminister og en direktør på et polarinstitutt som går ut og påstår det motsatte, så de har rett og slett ikke peiling. Hvis du ser på temperaturutviklingen
I Antarktis fra 1979 og frem til I dag, så ser dere at temperaturutviklingen, det ingen dramatikk I temperaturutviklingen I det hele tatt. Eller isutviklingen på den nordlige halvkulen har blitt mindre is. Dette sjøis det snakk om. Ikke, dette ikke det her. For Sydpolen så ikke snakk om det is på selve polkalotten, men det sjøisen. Den har gått oppover I lang tid, så gikk den litt ned I 2015 ganske mye, og så på vei opp igjen nå. Men det ingen dramatikk her knyttet til disse pingvinartene. Det aller siste poenget mitt, koralløyer, for det vi har hatt så mye debatt nå I det siste knyttet til havnivåstigning. Og vi har hatt, så, I forbindelse med sånne store klimamøter som vi hadde I Bonn nå, så da driver jo NRK kampanje virksomheter. De kjører jo da store reportasjer hele tiden for å overbevise oss om at nå går det ganske dårlig. Og de begynte med en søndagsrevy-reportasje fra Kishmaref oppe på Alaska-kysten og fortalte om at på grunn av klimaendringer så kom da høststormene krafter inn og eroderte bort disse her flate barriereøyene på kysten av Alaska. Det da hoppet over alle de viktige forklaringsmekanismene som at disse her disse øyene som ligger på kysten, de ekstremt labile. Så det ikke det som skjedde I det hele tatt, det ikke at disse øyene skapt av dårlig vær. De det det som mor deres på en måte. Det som tar dem endringer I materialtransport fra fastlandet. Og det de inngrepene som mennesker har gjort med å grave I bakken og ødelegge permafrosten, den type ting. Og så vi nå I forbindelse med klimamøtet I Bonn, så hadde vi en voldsom dekning I norske medier knyttet til at Fiji-øyene blir borte. Og koralløyene blir borte, det dukker opp hele tiden. Jeg skriver litt om Kiribati-øyene I boka mi. Tanken har jo vært at disse øyene forsvinner hvis havet stiger, så har vi da koralløyer, sånn som denne her, de ligger bare en meter til to over havoverflaten. Og tanken har da vært at en havnivåstigning på 3-4 millimeter per år, og om noen år så drukner alle disse koralløyene. Det gjør de ikke. Og det, Darwin var den første som beskrev det på reisen sin med Beagle I 1854, så skriver så forstod Darwin hvordan disse øyene fungerer. Dette her levende, dynamiske systemer. En av de forskerne som stod bak en undersøkelse på Kiribati skriver at man har lenge trodd at når havet stiger vil øyene ligge der og drukne. Men det skjer ikke. Havnivået stiger og øyene starter en naturlig respons. Altså, koraller levende organismer som vokser hele tiden. 3, 4, 5, 6, 10 millimeter I året ikke noe problem for en korall som havet stiger, så vokser korallene med. Og gjør at koralløyer vokser med stigende havnivå. Og det hadde man jo sett på Kiribati-øyene, for der hadde man flyfoto fra 1950-tallet og frem til I dag. Og fløyet over og fotografert Kiribati-øyene gjennom hele denne perioden, og så at de blir ikke mindre. Wikipedia skrev på nettstedet sitt frem til for noen få år siden at Kiribati-øyene vil være den første øygruppen som forsvinner I havet. Og så ble de klare over denne undersøkelsen fra disse nysilandske forskerne som viser at det ikke har skjedd, så strøk til den teksten. Men det bare forflytter seg, for at neste gang det Maldivene, eller så det Fiji-øyene, så det noen andre øysystemer. En sånn koraller, den bygget opp sånn som dette her. Så det, alle disse korallerne bygget opp omkring vulkanske øyer. Og disse øyene de kommer da I områder hvor det som regel ganske store havdyp, kanskje 2-4 tusen meter, så kommer det da lavamasser, som da den gamle fjelltoppen av stein under her, kommer opp, og etter hvert så stiger dette opp over havoverflaten, og så stopper den vulkanske aktiviteten. Disse magmakammerne inne I kjernen, de kjøles etter hvert ned, trekker seg sammen, og så vil hele denne øya som en gang I tiden vokste havet, de vil synke ned I havet igjen. Men, så da blir gjerne midten borte, og det blir da denne lagunen midt inne I en koralløy. Fordi disse vulkanske øyene som da dukker opp, de vil ha rundt her, det som tegnet med grønt rundt her, det korallene, og de omkrasser hele øya, så når den sentrale delen av øya begynner å synke,
så vil responsen være hos korallene, at de vokser, så mens da den høyereliggende delen av øya forsvinner i havet, så blir da koralløyene liggende igjen som en krans rundt, det sånn koralløyer dannes. Og i det systemet her da, så får vi ferskvann, ferskvannslinsen her sånn, den flyter opp på en kjerne med sand og grus blandet med vann, sånn at ferskvannet på koralløyer, det ligger opp på saltvann. Det flyter opp på saltvann, sand og grus, og beveger seg opp og ned hele tiden, mens havnivået endrer seg enten opp eller ned. Og det kan bare ødelegges på en måte, det at man tapper det ut ved alt for stort uttak. Det vil ikke, eller at nedbørmønstrene endres, sånn at det eventuelt da skulle regne mindre. Så det, disse koralløyene, de kan ikke forsvinne. Og de gjør det ikke heller. Og det sånn, i miljødebatten og i spaltene til forskning.no og på Kveldsnytt og på Søndagsrevyen, så gjør de det. Men i den virkelige verden så gjør de ikke det.